Hei, jeg heter Bjørn Håar, og jeg underviser tromma I Kulturskolen. Kanskje du synes det høres artig ut å lære å spille tromme? Trommeleven min lærer mest om å spille med trommesett, og I tillegg så får de lære om å spille I band, og da kan de spille sammen med andre elever I kulturskolen, som spiller piano, eller bass, eller gitar, og som synger. Ser det her så artig ut, så kan du bare søke på kulturskolen.